har så jævla mange sånne sniler på utsida, vet du. Ikke sånne brune sniler, men sånne der sniler med hus. Det noen sånne der delikatessesniler, vet du. Franske også, tror jeg. Men jeg brekker meg, vet du, bare jeg ser en snegle, ikke sant? Og så har jeg tråkket på sikkert 100 stykker I år. Og så tenkte jeg, altså, meter de I Frankrike, så eter de dem. Det sikkert derfor så Frankrike-folk så tynne også. Frankrike, de drittbiler, og de bare dritt. Bra vin, kanskje. Og vet du hva? Jeg har lyst til å kokke dere. Jeg har lyst til å smake på dem. Og skikke den fin slankekur, bare etter sniler. Planen jo... Jeg driver og leser på Google, ikke sant? De skal jo tisse og bæsje fra seg, ikke sant? De skal tømmes da, I 5 dager. Nå har jeg juksa litt. Nå har jeg vært ute og pelt noen steiler tidligere. De noe helt jævlig til å rømme. Måtte jo teipe på lokket, vet du, for de kom faen meg ut overalt. Og så var det ikke nok med å bare teipe kryss oppå der. Jeg måtte sette flasker oppå der også, for de tyter ut. Her har de bæsja ferdig. Den full av bæsj. Det som greia at den skal jo kokes og vaskes. Jeg må skylle dem I hvert fall. Jeg synes bare det ekkelt, det. En bæsj. Den bæsjer masse opp igjen. Jeg har ikke lyst til å ta på dem I hvert fall. Jeg putter dem opp I hjelpeformen, eller? Da blir de underspilt og overspilt. Og jeg har ikke lyst til å vaske dem. Jeg sikker på at den greier å komme seg ut mellom det jævla hølet der. Sneileprogram, det flott da? Jeg vil ha varmest mulig. Det flott da? 70 grader, kjeler. Det må være bra. Det skal kokes I 10 minutter, men nå får de 82. Da det sikkert bra. Egentlig, vet du, så skal de kokes I 10 minutter. Og så skal de dampes I 4 timer. I noen hvitvin og noen hvitløk og heie det går, vet du. Men jeg jukser, vet du. Da tar jeg hele oppvaskmaskinen, og så tar jeg det programmet, lar dem surre og gå, og så får jeg bare se om jeg får ut snila huset sitt, da, og så rett og slett på grillen. Jeg har ikke lyst på sånne sushi-sniler, ja, altså. Jeg har lyst på well done, tror jeg, med mye krydder. Da faen meg maskinen ferdig. Må være stein der med nå? Ja, nå skal vi se da, vet du, om det går an å få ut. For det lurer jeg fælt på, vet du, om det går an å få ut den der jævla snile fra det skalet sitt. Hæ? Wow! Hæ? Dette her ikke mye bra, altså. Nei, det lukter ikke noe godt. Jeg lurer på om jeg må legge dem I sprit, ja. Når du ikke har hvitvin og damper min, så må jeg jo finne på noe annet, da. Da bruker vi brennvin. Hæ? Jeg tror jeg riktig, altså, skvise ut dette her greiene her, sånn. Jeg har alltid lurt på hva det som inne I snile. Det ser du her. Det beina. Det tror jeg ikke å gjette, da. Skal vi se... Rent og rent. Det I hvert fall 60% brennvin. Rett på grillen. Woof! Jeg tenkte det. Jeg må brenne inn, da. Du må lage en til det, altså. Jeg ser I sige. Brennvinsmekka sniler. I oppvaskmaskinen. Kan tro disse kokkene ler av meg nå. Jævla idiot. Kan du ikke hete dette? Det de sikkert helt rett I. Jeg tør ikke å tenke på det. Hvordan det smaker engang, jeg. Ikke fresk, vet du, når du gjør sånne ting. Jeg må være klar også. Jeg får skylpe ned eller gulpe oppi der, eller... Det smaker rart. Det smaker visklær. Det smakte ikke bra. Tuborg derimot. Helt perfekt. Jeg kan gå ut I hagen med disse. Kan du ikke drepe dem? Jeg må slippe dem ut, altså. Har de fått tilsoldater på seg greier, da? Nummer 1. Nummer 3. Nummer 6. Med soldat på ryggen, altså. Jeg lurer på meg treffer den igjen. Neste uke.